Morten Harket, du kan avrunde denne sendingen med en liten hilsen. Hilsen. Takk for at du kom. En hilsen fra Håvard til deg og meg, Fredrik. Ja. Etter søndag morgen etter. Hun smiler i søvnen, du kliver forbi. Klær deg i mørke, døde smykker. Så står du i gangen, du kom hit i natt. Nå våkner hun kanskje, men nå du glad. Tid i en søndag. Sent i november, dagen derpå, du har ikke sovet.